undervisningen dette her, var at vi forventet norske kroner inn, og så kunne vi regne om til en annen valuta. Og det kan være fornuftig, sant? Nordmenn skal reise til utlandet, og de har norske kroner og lurer på hvor mye de får i dollar eller pund. Når de kommer hjem igjen, så har de dollar eller pund og lurer på hvor mye de får om de veksler inn norske kroner. Så skal jeg fortsatt la disse pund ligge i skuffen min til neste gang jeg skal til England, eller skal jeg gå og veksle i banken? Så egentlig så er det her et program med en begrensning. Det liker vi jo ikke. Så vi vil lage denne der vi kan oppgi et beløp i en valuta, og så kan vi oppgi en regning til en annen valuta. Her trenger vi ikke gå og regne med norske kroner helt tatt. Vi kan gå fra amerikanske dollar til danske kroner, fra amerikanske dollar til norske kroner, fra norske kroner til danske kroner, svenske kroner til danske, og så videre. Så med det her så har vi et helt fleksibelt valutaprogram. Nå høres det her ganske komplisert ut, sant? For vi har en rekke inngangsvaluta og en rekke utgangsvaluta. I sted hadde vi bare én inngangsvaluta. Så utgangspunktet, før, en inngangsvaluta, altså den beløpet oppgitt i, det var norske kroner, mange utgang, altså det vi regner om til. Og nå har vi mange inngangsvaluta, og vi har mange ut. Og selv om vi bare har 6 valuta i det eksempelet her, så har vi 36 forskjellige kombinasjoner fra til begge veier. Sånn. Så det her ses jo ganske komplisert ut. Så her kan vi regne med at vi får et stort program som skal ta hensyn til alle de forskjellige kombinasjonene våre. Eller finnes det en annen måte å gjøre det på? Her er det et sånt sted der du skiller klinten fra hveten, der de gode programmererne lager en enkel løsning som er lett å lage og lett å vedlikeholde, og de dårlige programmererne lager en komplisert løsning som er vanskelig å programmere og vanskelig å vedlikeholde. Kunsten her, og det er, jeg mener ikke dere skal finne den, det er at, og det må vi hele tiden tenke på, hvordan kan vi forenkle? Det her var jo skitenkelt. Vi har en løsning for det. Men hva gjorde vi her? Vi tok norske kroner og regnet om til alt annet. Kan vi ta alt annet her og regne om til norske kroner? Så uansett hva vår bruker oppgir her, så regner vi om til norske kroner. Og når vi har fått norske kroner, da har vi løsningen der. Og hva skal vi regne om alt til norske kroner? Jo, det er jo å bruke den kursen som vi har der. Og det er egentlig det som er gjort i det programmet her. Vi tar tekst fra. Det vil da være kursen, hvis det stod amerikanske dollar, så vil det være kursen for amerikanske dollar 6 kroner. Nei, det beløpet er 100 kroner. CNB fra, det er kursen for amerikanske dollar, det blir 600 kroner. Men da bruker vi den formelen vi hadde i sted. Putter 600 kroner der, deler på CNB til. Så enkelt kan det gjøres hvis du bare ser strukturen i oppgaven. Vi skal kjøre litt eksempler på det, så dere kan se hva som egentlig skjer. Men mye programmering, det er som puslespill. Eller det er som å finne en, altså du finner en struktur på problemet. Altså, nå satt jeg før helgen. Nå ble jeg dessverre syk i helgen, men jeg fikk noe løst det problemet jeg sleit med da.
Og poenget er at jeg skulle lage noen sånne kapplister for dette her firmaet. Og jeg lurte lenge på hva han skulle gjøre, så plutselig så ser du en mulighet. Altså da har jeg skrevet noen hundre linjer med kode som egentlig ikke løser problemet. Jeg er misfornøyd fordi at jeg ser at det kommer til å bli flere hundre linjer, og hver gang det skjer en endring der oppe, så må jeg endre den koden her nede. Så plutselig så ser jeg at vi er på noen små, enkle endringer i programmet mitt. Kan jeg kutte ut de der 200-300 linjene med unødvendig kode, og så kan jeg en elegant løsning som ikke bare er lite kode, men som er lett å vedlikeholde. Og sånn er det med programmering, akkurat det som det her. I stedet for å se på alle disse mulighetene, disse 36 forskjellige valutakonverteringene og håndterer hver av de, så sier vi nei, glem det. Vi regner om til norske kroner, og så regner vi derfra. For når vi først fått beløp i norske kroner, da vet vi hva vi skal gjøre. For det gjorde vi i sted. Se hva som skjer her nå da. Altså, beløp norske kroner, en variabel vi har laget. Og det må være en decimal variabel, for selv om det beløpet er heltall, så etter å regne med kursen så får vi decimal. Det er det beløpet som er oppgitt, og det er den valutakursen som er oppgitt. Vi setter en break der med F9, og så går vi tilbake til det der er tekst fra. Det er CMB fra, og det er CMB til, og det er tekst til. Sånn heter det her. Men nå kan vi kjøre det her. Vi har 100 amerikanske dollar, og vi har omregnet til danske kroner. Beregn. Hundre var beløpet. Kursen er 6,001. Det var fordi vi valgte amerikanske dollar. Og vi regner om, så kan jeg få til for å kjøre den setningen, og se at nå har jeg fått 600,1 inn i beløpet. Det er beløpet vårt norske kroner. Og så husker vi fra det forrige programmet at vi tok det beløpet og dividerte på kursen. CMB tilgjorde kursen for danske kroner. Så vi regner fra amerikanske dollar til norske kroner, fra norske kroner til danske, og får da at tekst til er 565,91, som høres jo tilforlatelig ut. Der fikk vi det. Fra amerikanske dollar, 100 amerikanske dollar til 100 euro, amerikanske dollar, akkurat som i sted, 600 norske kroner, 600 norske kroner, dividert på 7,99 som er kursen for euro, det er 75 euro. Stemmer. 100 norske kroner til amerikanske dollar, 16 har vi regnet før. 100 euro til dollar, 131. Euroen er mer verdt enn dollar. 100 svenske kroner, 100 danske kroner, 85. Danske kroner er mer verdt enn svenske, i hvert fall med de tallene jeg har her. Omvendt, 100 danske kroner til 100 svenske. Og i mer enn 100 kroner. Men altså det dette programmet her illustrerer, det er at tenk før man programmerer. Forsøk å finne en enkel struktur. Og det som er det smarte her, er at vi regner om til norske kroner. Etter vi har utført den, så har vi et beløp i norske kroner, så regner vi det til en annen valuta. Det er selvfølgelig helt tilfeldig at vi valgte norske kroner som omregningsvaluta,
kunne regnet om hva som helst. Vi gjør det veldig ofte, altså i mange andre sammenhenger også, så gjør vi akkurat dette her. La oss si at vi har veldig mange bedrifter. Og hver har sitt datasystem, og hver har sitt format. Så vil vi at de skal kommunisere med andre bedrifter igjen. Sende ordre og sånne ting elektronisk. Hvis vi skal la hver av de her kommunisere med hver av de andre, så ser vi at vi får et uendelig antall konverteringer. Sånn, 1, 2, 3, 4, A, B, C, D. Da får vi 1 A, 1 B, vi får 2 A, 2 A, og så videre. Og her skal det gå begge veier. Så disse konverteringene skal gå begge veier. Du ser at med masse bedrifter her, som skal kommunisere med masse andre bedrifter, så får du et utrolig komplisert bilde. Men det er ikke sånn vi gjør det. Det var egentlig sånn de gjorde det for lenge siden. Men så var det noen som innså behovet for standarder. Vi lager en standard, det kan være HTML, det kan være XML, det kan være masse andre. Så det bedrift 1 må gjøre, de må kunne konvertere sine data til denne standardformen. Det må bedrift 2 gjøre også, og bedrift 3, og bedrift 4, og bedrift A, og bedrift B, og bedrift C, og så videre. Så alle må kunne lese og skrive denne standardformen, HTML, XML, hva som helst. Og klart, noen av de her har kanskje standardiserte system allerede, og da blir det enklere. Men de som har sine egne sære dataformat, de må da lage et program som konverterer fra sitt dataformat til det her. Det kan være sånne ting at de her har fornavn, og så har de etternavn på en person i to felt, men standarden kanskje krever at det skal være ett felt, med etternavn først, og komma og så fornavn. Da må de lage et program som omgjør sin standard. Til denne her, som kan si at her skriver vi det sånn, Olsen, Kai. Og det er klart at det å konvertere fra denne formen til denne formen, det er jo skitenkelt. Så det er nå kan alle bedrifter ta sine data og lage de i standardformat her. Og da kan de konvertere med alle andre. Da er det eneste kravet at jo da, vi kan lage HTML eller XML av våre data, og de andre her kan lese HTML eller XML, og det blir fått til det, så kan alle kommunisere med alle via en standard. Så standarder blir uhyre viktig. Du slipper å se på den mot den og den mot den. Alle er mot standarden. Og når først data har kommet inn i standardformat, så kan A, B, C og D alle lese standardformatet. Og da har du konvertering. Det var akkurat det vi gjorde nå. Vi hadde masse valuta, men så brukte vi en standard som vi valgte å være norske kroner. Vi omgjorde beløpet til norske kroner, og så kunne vi sende det her ut av til hvilken som helst annen valuta. Så vi valgte en standard, og da ble det alt mye enklere. Så det er egentlig det her et eksempel som foregår i det store her. Sånne standarder er uhyre viktig. Det forenkler verden betydelig, og det er kanskje like viktig at vi har fått gode standarder som at vi har fått godt datautstyr. Da er det noen spørsmål til det her. Som vi ser, så er det uhyre lite programmering inni her. Men det er selvfølgelig det er en litt arbeid å tenke ut
hvordan vi skal gjøre det. To setninger falt. Men selvfølgelig det som er feil med det programmet her, da, som jeg sa, det er at valutakursene ligger her. Statisk i en tabell. Så hvis dette skulle vært et nyttig program, så måtte vi hente de her fra Norges Bank hver dag. Det er ingen avanserte oppgaver, men litt utenfor dette kurset vi går med. Så har vi også lært om kombobokser. Det er de her. Og vi brukte den wizarden. Og wizard, det er altså et program som leder oss gjennom det hele. Så vi kan jo, i og med at det var litt mye, kan vi rekapitulere hva vi gjorde. Jeg kan lage en ny. Jeg går opp hit, velger, det er en listboks. Den kan vi ikke taste inn i, den kan du bare velge. Den bruker jeg uhyre sjelden. Det måtte være hvis det var tre alternativer, altså sikkert du er helt sikker på et lettere. For veldig mange liker å taste. Kombo-boks var den vi valgte. Så vi tok den, la den inn i programmet vårt. Og så kan du, nå skal vi, i sted valgte vi tabell, nå skal vi type in values. Da er det veldig enkelt. Vi kan skrive mandag, hvis det var interessant, tirsdag, torsdag, det er ikke noe med valuta å gjøre, men velg leveringsdag, sier jeg, og si at vi leverer på en av de tre dagene. Så har du de tre mulighetene her. Noen ganger bruker jeg den muligheten. Men det er jo opprettet sin egen tabell. Nei. Dette er de verdiene her ligger i komboboksen. Hvorfor kjenner du? Ja. Så du må gå inn på R-en nå for å kunne legge det. Ja, for å finne ut hva som er lagret. Hvorfor? Ja, det var det jeg også oppdaget, at jeg hadde vært litt skrevet data. En. Da tror jeg det går bedre. Det var litt rart at han tok den. Ja. Så denne komboboksen vil nå ha verdi mandag. Hva var det du gjorde der da? Altså, hvorfor stoppet totalet til kombo? Nei, det kan du spørre deg om. Altså, i sted så lagde vi en komboboks der vi hentet frem navn på valuta, amerikanske dollar og kursen. Og da ville vi lage kursen i boksen. Altså, brukeren ser det som amerikanske dollar, men bak kulissen har vi gjemt kursen. Altså det du legger inn i komboboksen er egentlig en tabell som du da velger en kolonne som... Ja, i sted. Eller tenk på det som en tabell. Men denne gang gjort noe annet. Men så er det... Det var litt rart at den valgte Bone Column 2. Det var sannsynligvis en feil. Jeg tror du satte markøren i rekke 2 så vidt. Sånn at du opprettet en blank igjen. Det kan tenkes, ja. Skal vi gjøre det en gang til, og så ser vi gjør det rett. Det går litt over stokk og stein av og til. Vi skal velge den. Vi velger en kombo-boks. Og så nå er det leveringsdag, så jeg vil nå, i stedet for å velge fra tabell, så vil jeg taste inn. Next. Ja da. Nå er det bare en kolonne. Mandag, tirsdag, torsdag, de tre dagene vi leverer. Finish. Da kan vi se data. Nei.
en feil. Det er helt ulogisk å bound column 2 når det bare er en kolumn. Er det denne siden med siden han vil hente opp da? Ja, den finnes ikke. Ja. Derfor ble det blankt. Sant? Hvis jeg kjører det, jeg forstår ikke hva som skjedde. Jeg må innrømme det. Mandag. Nei. Gi meg Access 2003. Det var ikke laget av Microsoft. Det er, jeg må innrømme at det har skjedd ting når jeg kjører 2010 som ikke skjer. For eksempel blant annet at det detter ned mens jeg holder på å legge inn data. Det har aldri skjedd i 2003. Og her lager jeg enkle, snille program. I 2003 lager jeg veldig tøffe, store, vanskelige program. Jeg har flere hundre tabeller, flere hundre skjemaer, sant? 10.000 med kodelinjer. Men det kan jo også være at, jeg vet ikke hvorfor, men altså her, det var en feil her altså. Så der har du problem. Ok, jeg er erfaren, jeg har brukt kombobokser før, så jeg forstod at noe måtte være galt. Og så jeg det stod to her. Det må stå en, det er det eneste logiske at det står en her. Det eneste grunn, altså i sted ga jeg to her oppe, og jeg ville gi to, så det er mulig han husker det da, men det er jo selvfølgelig tåpelig, for det er en helt annen type kombobokser. Man kan ikke si at det er kolonne 2 når jeg bare har en kolonne. Så det er litt problem med databehandling, at det er sånne små tuer som kan velte store laser. Altså. Hvis du ikke, og derfor, hvis du skal få problem med det, så send programmet til meg, eller legg det ut på en fil og fortell meg hvor det ligger, og spør hva som er problemet. For det her bruker jeg et sekund på å finne, men jeg tror det blir vanskelig for dere å finne det. Men nå har vi fått som vi vil. Mandag blir mandag, tirsdag blir tirsdag. Så verdien på den boksen er nå torsdag. Den het CNB leveringsdag. Hvis vi nå er i programmet vårt, vi kan ha en knapp, nå tuller vi litt, men vi bare har en knapp som sier lever. Ja. Så ser vi på, ja, den kan hete command 17. Sånn. Men det er det jeg kalte han. Yes. Stor bokstav. Jeg må ha kalt rett. Nå skriver jeg bare ut den leveringsdagen i en melding. I virkeligheten så ville du gjort noe spesielt hvis det var tirsdag eller mandag eller hva det var. Men det glemmer vi nå. Torsdag. Så verdien av den boksen her, som heter CMB levdag, den er nå torsdag. Nå er verdien mandag. Ser vi på programmet, så har den fått en verdi da, det er det som er poenget. Så det var en type kombo-boks, men jeg beklager at den aksessen rotet seg opp. Det var det ikke meningen. Den skal de ha. Den bare sletter vi. Nei, jeg tror vi skal lage et nytt skjema, så kan vi lage det her på fil, så kan dere se på det etterpå. Jeg tror jeg tar det med det her. Og så tar jeg det med inn i den andre formen min her. Så vi kan snakke litt om kombobokser. Men la oss lage en annen komboboks. Mark den vi laget i sted. Den. Ok, i stedet for å taste inn, så kan vi hente det her fra en tabell.
Og det vi gjør nå, har vi listet alle tabeller vi har. Men vi har bare en, så må det være den. Trykker next. Og nå kan vi si hva vi vil ha. La oss si at vi vil ha valutakode i stedet for valutanavn. Og så kursen. Next. Hva vil vi sortere på? Valutakode. Veldig pent, sånn vi vil ha det. Så er poenget, hvilken verdi vil vi ha laget når vi velger en rad, står det her. Og jeg vil altså ønske at kurs skal lages. Og egentlig så ser det litt rart ut, fordi at her står det DKK, men i virkeligheten så ligger kursen på danske kroner i den boksen. Dette er pynt for brukeren. Men det er en veldig god idé, for det er mye bedre for brukeren at det står danske kroner her, eller DKK, enn at det står en kurs. Så hvis vi ser på hva verdien av den komboksen er, så er det kursen. Og så kan man spørre hvorfor det? Jo, det sa vi jo klart beskjed om, at det skulle være kursen som var verdien. Og ser vi på data på komboksen, så er det bone column 2. Og hvis vi ser litt nærmere på den her, hva har han gjort? Han sier hent valutakoder, valutakurser, det var navnet på tabell. Det der. Og så siden det er generert kode, så vi hadde jo egentlig klart oss uten disse her firkantparentesene, disse bracketene, og vi kunne klart oss uten denne der prefiksen der. Vi kunne skrive valutakoder, komma kurs, men de genererer det her. Her står det, hent valutakurser sin valutakode, greit, det er et felt valutakode, hent valutakode sin kurs fra valutakurstabellen, sorter etter valutakode. Så når vi sitter og svarer på dette her i Wizarden, ja da, vi har sortert sånn, og vi var de to feltene, så lager Access en ferdig programsetning bak kulissene. Så det er ikke så veldig dumt. Så vi får på en måte generert ting. Og selv om vi etter hvert blir flinke til å lage sånne setninger, så er det veldig praktisk å få de generert automatisk, for da blir de rett. Når du lager de selv, så glemmer du et komma, så skriver du litt feil her og der, så du slipper en masse feil. Men det vi kan gjøre nå, etter at vi har kjørt denne visaten, så kan vi gå inn her, så kan vi si, var det nå egentlig det her vi ville ha? Og så kan vi endre på det her. For eksempel, limit to list, hva betyr det? Jo, det betyr at du kan ikke velge andre ting enn i listen. Og det var jo egentlig ganske fornuftig. For vi kan ikke velge en valutakode som ikke finnes i listen. For vi har ikke kurs for den. Så her kan du endre. Men ta denne mandag-tirsdagen vi lagde da. Properties. Her ser ikke vi, her er det ingen select-setning. Hvorfor ikke det? Nei, for vi tastet inn verdiene. La oss si at jeg glemte at vi også kan levere på fredag nå, ja, men da fikser jeg den der. Da er den grei. Limit to list. Skal de få lov å taste inn andre dager? Nei. Så hvis jeg nå lukker den her igjen, så har jeg fått fredag som et alternativ. Så fordi du bruker en Wizard, så er ikke du bundet til Wizardens begrensninger. Du kan gå inn og redigere og fikse etterpå. Så komboboksene er veldig, veldig nyttige. Hvis jeg ser på mine program, så er det veldig mye kombobokser i brukergrensesnittet. Fordi at det er mye lettere for en bruker å velge enn for en bruker å taste inn. Velging går fortere.
Og komboboksen har jo også kombineringen at vi både kan taste inn og velge. Men det er et ganske komplisert element, fordi det er så avansert, så det tar nok litt tid å lære alle finessene til komboboksen. Ja, i tillegg så kan vi styre formatet på denne listen her. Nå ser vi for eksempel at det er noe veldig mye kvitt område der, så da kan jeg gå i Design View, og så kan jeg se på egenskapene til denne her, og så går jeg i Format, og så står det 2,54, det må du holde med 1 cm. Det skal være greit. Da blir det mer tett pakket. Den hele litt lang, den hele her. Da kan jeg fem, nei, 3,5. Nei, nå gjorde jeg litt feil. Jeg må også gjøre mindre. Jeg må også gjøre mindre her. Det blir den mindre og listen mindre. Skal vi se hva det blir nå? Ja, den er jo da 3,5 cm sammen da. Det kunne jeg også korte den litt ned. Så du kan sitte her og fikse på det her i all evighet. Gjør det sånn som du vil ha det. En liten ting her. Jeg går på Properties nå. Hvor mange skal du vise hver gang? Nå er ikke dette interessant, for vi har bare 6 i listen vår. Men 16 kan ofte, det er sånn default-verdi, men det kan være litt lite. Men når folk begynner å få store skjermer, så kan du egentlig ha en lang liste nedover, for det er fortere å se hva du skal ha. Så den der kan ofte økes da. Ja, nei, men da... Hvis jeg på en leveringsdag så brukte jeg en komboboks. Hvis jeg skal mandag så trykker jeg M. Hvis tirsdag trykker jeg T. Jeg kunne brukt en listboks her. Vi kan se litt på den da, når vi er i gang. Den må vi plukke der. Så akkurat samme måten som en komboboks. Men her velger vi på en annen måte. Jeg husker ikke om jeg skulle... Jo, jeg kan skrive inn her også. Men jeg må velge bare de som er i listen. Så vi ser at listboksen ser litt annerledes ut enn denne komboboksen. Jeg kan ikke huske sist jeg brukte en listboks. Jeg synes disse her komboboksene er mye enklere å bruke. Men de er enklere da. Jeg skal ta og så... flytte den tabellen med disse her temperaturene over til en aksess-tabell. Så skal vi se på dette med global oppvarming i morgen tidlig. Men det tror jeg vi gir oss nå, selv om det er 10 minutter igjen, hvis det ikke er flere spørsmål. Da ligger det. Eller så, når det gjelder disse elementene i Access, så finnes det veldig mye ute på YouTube. Alt om kombobokser og skjema og tabeller og sånne ting. Eller selvfølgelig også bare, du kan søke på Google. Det er masse beskrivelser av forskjellige ting. Det var tenkt å lage mine egne, men jeg finner ut at de er veldig så gode de som ligger der. Greit.
greit, men da gir vi oss.